en ny hederspris skal snart deles ut. Ja, det vet du. Det NHOs hederspris for årets mat- og drikkevareprodusent i 2014. Og hvem nominerte? Jo, der tre spennende kandidater. Det Kumeiriene, som jo har gjort mye spennende på melkemarkedet. Og så det Mills, en tradisjonsrik bedrift som gjør mye på den innovative siden. Og så det Lerum, også en tradisjonsrik bedrift som innoverer sterkt. Kumeiriene, Mills og Lerum. Og hvem tror du stikker av? Nei, nå jeg så heldig å sitte i juryen, så jeg har vært med å nominere de tre. Og juryen har fortsatt ikke tatt noen beslutning, faktisk. Det fortsatt diskusjoner. Det jevnt på oppløpet, så alle tre kan vinne. Offentliggjøringen kommer 20. mars. 20. mars, så det store diskusjoner også? Ja, store, kanskje overdrive, men det klart. Kan vi kjøre på det. Store diskusjoner. Ja, det kjempespennende. Spennende er det i hvert fall, det som vinner. Ja, da skal ikke jeg masse mer på det. Men vi kan jo gå fra hederspris til, vet ikke om det noen pris for å ha grensehandelen. Ja, da tar vi hvertfall Norge. Sin pris. Det har sin pris for Norge. Mm. Virke svært bekymret, fordi grensehandelen mot Sverige, den bare øker og øker, og økte 12-15% fra 2012 til 2013. Den fortsetter å øke inn i 2014, og utgjør nå snart 15 milliarder kroner. Det er jækla masse. Det vil si 10% av norsk dagligvarehandel. Det mye. Men det var jo nødt til å snakke om at man fryktet i Sverige at grensehandelen ville bli mindre på grunn av økte avgifter på var det tobakk og alkohol, som en av de tingene nordmenn handler. Ikke sant? Men, og ikke minst så har jo svenske kroner styrket seg i forhold til det norske. Så det vil jo si at det har blitt relativt dyrere. Ja, men det ikke nok. Nei. Litt dyrere tobakk, litt dyrere alkohol. Litt dyre svensk krone er ikke nok til å snu dette her. Nei, så det sier egentlig hvor mye billigere det da? Sier hvor mye billigere det er. Hva skal vi gjøre med dette her da? Nei, nå er det sånn at grensehandel er ikke bare negativt. Det fører jo også til økt konkurranse i norsk dagligvarebransje. Politikerne må besinne seg, de kan ikke legge på skatter og avgifter på alkohol. De kan ikke føre hva slags landbrukspolitikk kanskje måtte ønske. Så de må se dette i en internasjonal kontekst. Så det bra. Så det litt sunt altså? Det litt sunt altså. Bedre veier blir det vel også? Ja, men det har jo blitt, og det har medvirket. Ja, det er det jeg mener. Det går veldig fort fra Oslo til Strømstad nå. Ja, så du der av og til, du også altså. Jeg må, vet du, i min stilling må jo handle overalt. Ja, da handler du kanskje noe alkohol, men noen som ikke får lov til å selge alkohol i butikkene. Ja. Det noen limebutikker i Bærum. Det det. Blant annet. Der jeg bor på Eiksmarka. Ja, derfor ikke får lov til å... Ja, men altså, nå har ikke jeg akkurat handlet veldig mye alkohol i siste året, så jeg var faktisk ikke klar over det. Nei, det det, men jeg får lese mer om hvorfor de ikke får lov til å selge øl. Men vi har flere spennende saker. Ja, vet du hva, det er jo... Jeg har merket til at det en ting som går igjennom i avisen, og det noen drikkesaker det også, kanskje ikke noe som alkohol, eller trønderne, de har vel mye dette i alkoholen sin, jeg snakker om kaffe da. Renner om kaffeslaboratene, avisen her. Ja, det det, mini-tema om kaffe. Mm. Kaffemarkedet synker litt, men kvaliteten øker, og det tror jeg ikke skyldes trønderne. Nei. I hvert fall ikke karsken. Hvorfor det så kvalitetsøkning på kaffe da? Folk har blitt mer bevisste på gode smaker, altså med nye smaker og andre smaker. Ja, hva din favoritt da? Nei, jeg liker å variere. Ja. Jeg liker espresso, jeg liker den tradisjonelle filterkaffen, og jeg er ute i skreven, så er det gøy med bål og kokkaffe. Jeg er ikke gammel nok til å drikke kaffe, så jeg drikker kaffe mokka. Men altså, mye spennende lesning i avisen. Det dagligvarehandelen nummer 9 2014. Så, hva sier vi til det? God lesing. Og har du ikke... abonnement, så ringer du. Der.